Hei, og hjertelig velkommen til Pokerpodden sin lille Mixed Games-serie vi har gående her på YouTube. Vi har kommet oss til Deuce to Seven Triple Draw, et av mine foretrukne spill, sammen med Fixed Limit Hold'em, og vi har med oss Tobias Leknes, og ikke minst trekspill-ekspert Alan Wilson. Jeg gleder dere til Triple Draw, boys. Ja, veldig. Det et av mine favorittspill, også, som jeg etter hvert har sett at det er mye mer komplisert, og det er mye mer nyanser enn jeg trodde det var. Så, men det gjør det bare gøyere, på min del i hvert fall. Jeg vil først og fremst bare gi kredit til det trekspill-ordspillet, det falt i smak hos meg. Ja, det setter jeg pris på. Alm, kan ikke du fortelle oss litt om hva er det som skiller Deuce to Seven Triple Draw fra andre pokerspill som mange kanskje er vant til? Nei, de fleste er jo vant med floppspill. Dette har noen likheter med floppspill og noen ulikheter. Det første er at likheten er at det spilles med blind. Det er samme blind- og bettingstruktur som Fix Limit Hold'em og Fix Limit Dommer Hilo. Så små blind, big blind, fire bettinggater, to små bettinggater og to store bettinggater. Så er forskjellen at det ikke er noe community card, det er man trekker kort. Derav trekspill-ordspillet ditt. Triple draw, så trekker man tre ganger med en bettingrunde før den første, og etter hver av de tre trekkene. Så her blir det, det er litt andre måter å tenke på i dette spillet her, og ranger blir litt annerledes, og Så det er veldig annerledes. Det er et veldig annerledes spill enn Hold'em som de fleste er vant med. Da. Vi kan kanskje ta en titt på litt hender fra ditt spillet, og du har, ser ut som du har funnet frem noe online action. Ja, dette er fra et WCUP-finalebord 2020 som ligger ut på YouTube. Som man har sagt tidligere, at det er en av måtene vi lærer på. Vi ser på disse replayene, vi får sett alle kortene til folk. Dette bordet her hadde flere spillere som er veldig gode i Pixel Limit Triple Draw, og som har spilt veldig mye hender. Så det kan være veldig spesielt interessant å se hva folk som har holdt på med dette her lenge tenker å gjøre. Så når jeg starter med nyttspill, så pleier jeg alltid å starte med liksom hva som er enklest mulig. Da. Det er rett og slett hva hender er det med spillet på start. Så Tobias kan sikkert si litt om hva han ser etter i en triple draw hand når han skal ta decision om han skal spille en tre. Ja, vi kan jo starte med basic da, for å lage god triple draw hand. Så er det slik at de fire beste hendene, de inkluderer en toer. 25-4-3-2 er jo nuts i dette spillet her, og de tre neste hendene også da inkluderer både 7 og 2, så de to kortene er jo åpenbart nøkkelkort, og en feil mange nybegynnere ser gjør er at de spiller alt mange av disse røffe hendene, de spiller 7-5-4 like ofte som de spiller 4-3-2 for eksempel. Det er mye bedre å starte neden fra byggene også, for da slipper du situasjonen hvor du får en open-ended eller et gutshot, og dermed ha mye færre outs. Med det sagt, så skal du ikke kun spille de hendene, men det er da stort sett tre kort, åtte og lavere, hvor en av de er toer, som er gjeldende, og har du fire lavere kort, så kan du være litt mer liberal på hva du spiller da. Men vi skal komme tilbake til det her, og det er jo, som i andre spill, så avhenger det av posisjon og action. Ja, så det første hånda jeg har tatt med er bare for å se et eksempel på det. Det du snakket om var at tre kort ofte og ned er det første vi ser dette. Men stort sett alltid en toer i seg da. Eller andre, eller kanskje treer hvis du har sånn 8-4-3. Men så for eksempel Keepers in hånd her nå, som er 6-4-3. Den ser egentlig ganske grei ut, men er egentlig ganske svak. Han har en ekstra sekser som gjør at den blir litt er litt bedre, men en ganske svak hånd. Og i hijack så kommer vi til å se at han bare folder den. Ja, og noe av det viktige her, spesielt fordi han har spilt veldig mye, er å bare
unngå litt flere av disse problemhendene, for at hvis du skal spille noen av de, og ja, han spiller definitivt en del av de, spesielt når vi har litt ekstra blokker, så har litt ekstra ideer i tankene, men det det ofte for at man har planer om å bruke de som bløffer henne i scenen langs veien, og hvis du ikke helt gjenkjenner hvilke situasjoner du kan bløffe i, og hvilke hender du kan bløffe i, og ikke klarer å manøvrere disse veldig marginale hendene, for det jo bonusen som, altså når man velger å høyne hender med tanke om å bløffe veldig ofte senere, så er det ofte hender som er ganske null, jeg vet det. Ligger der hvor man må spille det riktig for å få noen profit igjen for hånda, og da er det veldig viktig med litt erfaring. Ja. Nei, du tatt seg bort i år at når man har blokker, så hjelper det. Altså. Det er ganske viktig i triple draw, for å prøve å huske på disse kortene man har ved siden av hånda vår. For eksempel Redderot her har en ekstra femmer som hjelper han, og det hjelper han på mange forskjellige måter. Den første er at når han raiser nå, så kommer han til å få mindre mot den. Fordi han har en ekstra femmer, det er et kort som folk kommer til å ville ha i hendene sine. Han kommer til å ha mindre sjanse på å pare hånda si. Og det at han har en ekstra femmer kommer til å gjøre at han kommer til å gjøre litt bedre value bets, litt bedre hero calls kanskje. Denne hånda er typisk ikke en snowhånd, men snowhender har ofte også par i seg, som du har sett. Så det er ganske viktig å huske disse kortene her. I stødspillene så er det jo også sånn, så er vi vant med at vi driver å huske på alle disse her upgardene. Men forskjellen der er at de upgardene som du ser alle andre har i bordene sine, det er jo informasjon som er tilgjengelig for alle. Mens i triple draw, så ender du opp med å ha sett veldig mange kort som ingen har informasjon om. Så det er ganske viktig å bruke. Det er spesielt mot gode spillere, så kan det jo være ekstra viktig å prøve å holde frekvensen siden i orden og spille litt mer teknisk korrekt mot svakere spillere, så vil det kanskje være enda større grad bare å gjenkjenne situasjonen hvor de kaster for mye, eller de syner for mye og akte etter det. Men si du kommer til en dribblespot, og du har tenkt å prøve å bløffe hånda di, og så tror du at, eller i teorien skal det funke 15% av gangene, men kanskje for blockers, så er det at det funker 20% av gangene. Da går du fra å på desert ha en bløff som ikke har vært noen ting, altså du taper den ene bigblind like ofte som du, eller tilsvarende ofte du vinner de 6-7 bigblinds som er der ute, og går i null, mens nå da kan det være at du plutselig øker det til 20%, at du får fått 20% i stedet for 15%, og da kan du fort tjene, ja, si 0,4 bets da, det er jo helt enormt å spille. Ja. Men som for nybegynnere så er det en del av konseptene der blir ganske vanskelig, men ja, bare det å være bevisst på at hender blir litt bedre hvis de har en blokker, bare sånn tre, bare fordi de har høyere equity, er sånn greit å huske. Så han keeper sin 6-4-3 gikk fra å være ganske klar på hold til en hånd han kunne ha spilt, hvis han er veldig komfortabel og har en god chip-situasjon på sånn finalebord som dette her. Men det er noe vi er bevisst på da, og når vi spiller triple draw, så husker vi på dette her, vi husker på alle kortene og bruker egentlig alle kortene til å gjøre beslutninger. Videre her så har vi Raiderlot, som har en av de aller beste hendene det går an å ha i triple draw. Han drar til nøtt, han har til med en ekstra blokker, dette her er en sånn topp 1-2% sånn, og vil spille den i alle situasjoner. Så vi skal bare se snart. Denne hånda her, for den illustrerer litt sånn veldig kjapt hvordan hånd spilles. Krokodil drar 2, Redderot drar 1, og i triple draw så er det en sånn tommelfingerregel at man veldig ofte bare sjekker til den som har dratt Paris kort. Så nå dro krokodil 2 mot 1, og da sjekker krokodil range her, samme kan jeg toppe. Og Raiderlot som en generell regel bare better range, og det er en sånn ganske grei tommelfingerregel å bare huske. Det finnes situasjoner der du ikke skal gjøre slikt, men hvis du på en måte følger det som en sånn grei huskeregel, så har du en sånn ganske grei sånn starter-strategi. Raiderlot treffer nøtt og får en veldig enkel bet, krokodill med et enkelt check call. Og klassisk her at Raiderlot har
han og Petta, fra ringen. Men Krokodil har fortsatt en grei hånd. Han, kom, han drar live til mesteparten av rangen til Reidelott her. Og potten er ganske stor, og kommer til Kåle en gang til, og prøver å treffe hånden til en gang til. Det gjorde han ikke. Han fikk en potensiell bluffcatcher, men av alle slags forskjellige grunner så kan det være en grei hånd å bare få med. Så da må vi snakke litt om sånn, hva hender vi ser etter tre, men du har en annen sånn, ganske sånn, fundamental del av triple draw som man liksom, bør bli vant med, og det er noe av det første man ser på. Og det er hvilke kort man sparer på fra start, eller på de forskjellige gratene. Så da kan vi se på en annen hånd som vi skal prøve å finne her, hvis jeg trykker den der. Det er den første hånden på dette bordet. Vi ser her at Plong har en av disse her hendene som bygger fra start. Bygger fra bunn. Med 2, 4, 6. Vi kommer til å se at dette blir en pot som er spilt mellom han og keeper. Da har vi ikke kommet oss til det. Ja, kan jeg bare allerede spørre deg, er 6-4-2 en hånd, eller 9-6-4-2 en hånd du alltid høyner fra Hijack? Absolutt, jeg åpner den fra utviklet, og jeg vil si at dette er en hånd som er såpass sterk at alle skal bare åpne denne her fra Hijack. Og hvis du bare skal få lov til å få litt perspektiv på god seg på meg, hvis utviklet åpner 6-vei, så du sitter i neste posisjon. Er det da en close hånd, eller er det en... fortsatt en lett hånd å spille. Nei, da er det nok en hånd du holder mot action fra tidlig posisjon. Så det er liksom i crispen der, hvor vi snakker om den range fra tidlig posisjon, eller en hånd som ikke tåler at det er masse action foran seg, for eksempel den høyne motredd. Jeg er fornøyd med det. Absolutt. Men i en sånn uåpnet part her, så er det ganske sånn klinke åpen. Den er noen hakk inn for til og med for nye spillere. Forbes til Big Blind som tar seg et stipend. Her er det ikke for meg da, så er det ikke åpenbart hva keeper, eller jeg kan forstå at en ny spiller tenker at det ikke er åpenbart hva man skal gjøre med denne hånda her. Kan du si litt om hva valget keeper eventuelt har når han skal spille hånda si? Det er sikkert noen som hadde valgt å prøve å spille hånda med å beholde 10-jern og 9-jern, siden de ser ikke helt fremtiden til hånda. Men 3 bytter er ganske mye. Det skal veldig lite til for at du ikke klarer å forbedre hånda di fra en 10-jern. Det er et dårlig valg å beholde 10-jern, rett og slett. Så er spørsmålet, skal man beholde 9-jern? Og det er også et litt sånn, ikke superintuitivt valg, siden vi har en røp hånd. Og en av problemene med hånda vår er at vi mangler den berømte 2-jern, og når man har en 8, så er også 3 et kort som går veldig bra mot den. 8 og 3 lager ikke svelt sammen, så 3 og 8 og 2 er liksom good to go. Så når vi da 8-6-4, så har vi en litt sånn slitsom hånd. Men jeg bytter 2 her, bare fordi at da kan vi potensielt lage en mye sterkere hånd, som kan tåle mye mer action senere, og det gir oss også et par ekstra sjanser da, til å catche denne 2-eren eller 3-eren som vi trenger. Ja, absolutt. Jeg kan jo kjapt si... at altså, vi har noen sånne programmer som sjekker equity, så jeg har sjekket for eksempel hvordan en 10-er gjør det mot diverse ranges hvis en 10-er petter fra start. Og en 10-9-8-6-4 her er bak en enkel 2-er. Så hvis Plong hadde hatt 2 SSSS, så hadde Plong vært foran 10-9-8-6-4, som setter det litt i perspektiv, og hvor svak faktisk en 10-er er fra start. Mm. Men ja, jeg er enig med deg. Veldig sjelden så sparer man på 9-er fra start i triple draw. Det er noen unntak, men hvis du bare alltid kaster en 9-er fra start, med mindre du har en pack 9-er, så er det en god idé. Som vi kommer til å se, at han drar 2. Og Plong også har jo samme situasjon her. Han har 9-er i hånda si, og han også velger å bare bitche den.
Han har en litt kaotere situasjon, for han drar til 9-6'er, mens Keeper hadde draget til 9-8'er. Da blir det veldig mye klarere, men det er fortsatt slik at man blir kvitt denne her nieren med, når man drar så fint under nieren. Mm. En hånd som kunne ha spart på nieren er hender som for eksempel 9-6-5-4. Der 6-5-4 drar til alle streitene og er et mye røffere drag, og da er det ofte slik at man sparer på litt videre, man sparer litt videre på kortet. Ja, og da er vi i andre situasjoner, for da har vi jo en hånd hvor vi ikke øyner tre kort, hvis det bare er på den hjernen, men vi øyner at vi kan bruke den til spesifikt en hånd. Og... Ja. Det er også et viktig poeng her, at ofte med det som er fordelen med å være litt nærmere og komme seg til en pattern og kunne bytte litt færre kort, du øker foldet på tiden din litt, motstanderen måtte kaste ut hender, hvis de har litt sånn sletendrag som for eksempel keeper ville hatt i en situasjon her, da ville veldig fort fått en fold av han ved å komme oss til en pattern. Ja. Men hvis du gjør det alt for mye, så vil jo gjerne motstanderen slutte å kaste disse røtte hendene. I hvert fall hvis de er overvåkne og ser hva du driver og viser med. Ja. Ja, nei, så en grei tommelfingerregel er at du blir kvitt nyhjørene fra start. Det er ikke en hånd du leter etter i tilfølge. Der går det 2-2. 2-2 etter første dag. Går det an å snakke en time om bare det, men... generelt, hvis du lager deg følgende en forenklet strategi, så gjør du det ganske bra. Det er for spillerne som er ute av posisjonen her. Hvis den bare bedre hver gang den improver og sjekker eller, så er det er en helt ok strategi. Og når jeg sier improver, så betyr det at den skal treffe et drag til en nier eller bedre. Så hvis han hadde dratt dam 9 her, så kunne han ha lida med tanke med planen om å dra til 9-8-6-4. Og det hadde vært på en måte den svakeste improvementen han hadde hatt lyst til å spille. Men han improver ikke, så da sjekker man. Veldig standard. Plong har improver, så han bette. Og det er mye slik i triple draw at etter første drag, Man ser stort sett to drag, da. Selv om denne her, hånden her er litt gross, så er det slik at man fortsetter her. Man har så mye equity med 8-6-4 mot, til og med mot denne hånden her. Ja, og skulle man finne på å kaste, så er det også begynner å bli motstandere som begynner å bette litt mer i posisjon uten improved, og det er også hvis man møter en så enkel strategi som den andre skrevet her, så kan man jo definitivt bette en hånd som 2-3-7 i posisjon, hvis du bare vet at motstanderen alltid leder når han improver, så ja. Absolutt. Men det er jo typisk for alle limitspill at det lille bettet er veldig sjeldent man får det til. Det er litt av det limit hold'em og limit 2 med high-low selvfølgelig, hvor man får se veldig stor del av runouten på flop, og dermed så er det stilling til floppen, men i stødspillene så er det veldig sjeldent du ser folk kaste på fjerde gate med veldig høy frekvens. Ja. Nei, så dette gikk 2-2, og så gikk det check bet call, og så gikk det 2-1. Her. Og nå er det Big Bet-gaten. Ja. Long er ikke enda pett. Han drar fortsatt en. Men dette er en sport der du typisk da ikke får god nok pris med en så rødt hånd som dette her. Generelt så kommer du deg unna en pot hvis du har tenkt å dra to eller flere kort på siste draget. Det er ikke alltid rett da, men det er sånn, en grei forenkling av det. Det viser jo mye av styrken med byposisjonen her, og så ser man ikke at man kan være redd for at hånden hans ikke gjør det noe spesielt bra mot en på dratt 2 forebytte og har byttet igjen. Altså, det er sikkert veldig close med equity mellom de hendene når han er en par 4, men det at han får lov til å folde ut disse hendene her, som jo har veldig god vinnersjanse mot hånden hans, siden begge skal dra for sist, og det er liksom begrenset hvor ujevne hendene kan bli, og det at Osa heller ikke får lov til å bare stå med en knekt ut av posisjon fordi du sjekker bak eller noe sånt. Ja. Jeg vet at du oppnår mye med dette bettet her, blant annet at du får motstander til at vi kommer til å se at han bare folder den hånda, så du får motstander til å folde ut noe sånt som 30-35, kanskje opp imot 40% equity, som er ganske huge når du bettet
når du vet det 60.000 inn i 195.000 her, og bare på noen av såpass mye etter det. Absolutt. Så, ja. Er dette her, sier at at Utapos finner et syn her, og han trykker to, er dette en hånd dere vil vurdert å stå pett med? Som bløff? For det er jo litt vanskelig, det er jo ikke alltid så enkelt å improve på siste trekk. Godt spørsmål. Ja, skal du ta den? Så generelt så er jo snowhandene våre så tanken bak valg av snowhander er at han har lyst til å velge de hendene som gir opp minst ved å ikke bytte. For det, når du står så syr du opp en eller annen vinnersjanse i form av at du bare kan lage best hånd. Og med den hånden her så kan vi jo trekke en sur og noter og lage en veldig sterk hånd. Spesielt sjueren. Men samtidig som du sier, det er en hånd som ikke er så litt improved, og treeren gir det som straight. Det er veldig kjipt å lage straight i de situasjonene her, fordi du kan ikke size på for mye folds. Du ender opp på å bløffe og ikke få så mye folds. Så definitivt en av hendene man kan tenke seg på en bløffer, men da vil jeg heller kanskje gått etter noen av de andre hendene. Så sier vi at det er øynet opp med 3-3-4-4-7 variant fra start. Og så har vi laget en truffet en 6'er på veien, så vi har et drag til en 7'er, men nå er det gutt shot, og det er kun 2'eren som gir oss en skikkelig god hånd. Så hadde jeg kanskje heller valgt å bløffe den. Men det er definitivt en av de hendene som ikke er supersterke, og vi høyner fra tidlig posisjon, så vi har litt sterke hender å velge med nå. Jeg liker tanken, men tenker at vi dropper denne her. Mm. Ja, det er jeg enig i. Og det, du tar ikke inn om det som er i, som er som går inn på dette her snowy-konseptet som alle har hørt om, men som ingen gjør. Og det er at i stand for eksempel i Hold'em, når du semi-bluffer, så leter du opp dette hender som har mye equity, og så better du de, og så kan du enten bare få folks direkte, eller så kan du ha i hvert fall en utvei hvis du blir callet, at du kan treffe hånda di. Men snowing, der petter du, og du bare gir opp all equityen din. Og da er det i hvert fall intuitivt for meg at da har du lyst til å velge hender som ikke gir opp så mye equity. Jeg vil si at 2, 4, 5, 6 her er for bra, en for god hånd til å snowe denne. Du skal ha ganske få, man skal ha ganske få snows egentlig, så man må være litt påpasselig på nettika hender man velger her. Tobias kan en hånd som 8-7-6-3 da, det ville kanskje vært litt closer på meg, eller men da har du høyne opp 7-6-3 i utropunktet, det er viktig å huske tilbake på der, og det er jo kanskje det som er noe mystikken og noe av vanskelig, vi har snakket mye i de andre videoene også om det å skille mellom posisjoner, hva du høyner i posisjonene, og også hvordan du handler senere i hånda, basert på posisjonene. Det er jo definitivt slik at når vi høyner til i posisjon her med den hånda, så må vi huske på at vi har mye bedre utvalg av hender å bruke med. Og det gjør to ting. Det gjør at vi kan velge, altså vi må bare ta litt sterkere hender å bløffe med de, siden vi kommer ikke til å ha de aller svakeste hendene som vi bløffer andre posisjoner. Men det betyr også at vi kommer til å få mer kredit fra motstanderen vår. Siden generelt så drar vi til bedre hender, vi lager bedre hender. Når du møter en button som drar to kort, så vet du at han høyner sikkert 7-5-4, han høyner 8-6-5, han har alle disse variantene, så han kommer til å ta vare på 9, han kommer til å ta vare på 10 i mye større grad, og har mye færre valuebet, så dermed også potensielt mye flere bløffer. Så det er jo definitivt en ting. Hvis jeg ser mot en spiller som jeg tror kanskje kan bløffe en del, så er jeg fortsatt sikker at når han høyner tidlig posisjon, og har veldig vanskelig for å finne nok bløffs, det er mye mer risikist å gi opp av han. Hvis jeg er en som er på bøtten, og jeg vet er veldig vill og potensielt har mange kandidater, da. For det er jo, som Adam sier, må jeg være veldig forsiktig med å velge hvor mange snobs du har. Og da er det jo klart, hvis du har mange kandidater og er litt glad i å være kreativ, så kan det vanskelig holde seg innenfor av og til. Og hvis du er veldig nyttig og tenker at nei, hun her er for god, hun her er for god, hun her er for god, så er det fort vanskelig å ha bløtt fra tidligere. Så jeg hater ikke å denne for å se på hun her og tenke at jeg er absolutt en hånd som sikkert ligger rundt der. Det kan være at denne her faktisk er dårlig nok til at du kan ta den. Vi skal se på to til hender her, der den ene der vi snakker litt videre om dette her med snowing. Vi kan jo kanskje superkjapt forklare, hvis det er noen som ser på videoen som ikke vet hva det betyr å snowe, før vi snakker videre om det, vil du, Tobias, bare gi oss leksikon definisjonen av et snow?
Ja, vi snakket rundt grøt her nå, men det er å stå med en hånd som ikke er god, men planen om å bluffe for å få kast. Så, ja, så du forteller motstanderen at her har jeg skikkelig bra hånd, mens du i realiteten ikke har det. Ja, og det er jo så effektivt. Jeg kan si, du har jo alle disse hendene her, og du kan ikke slowplay i boost 7. For at når du står stille, så er liksom, det er det ute der at du har en hånd du er fornøyd med. Du kan ikke bytte med en sterk hånd bare for å ikke avføre håndstyrken din, ikke sant? Så du har alle disse supersterke hendene som står, og da det er klart, hvis du har lyst til å få betalt på disse bunn, så må du jo i hvert fall ha trusselen da, om at du avbløffer. Jeg tenker at når han bløffer catcher, at her må vi se om vi skal holde leknesen ærlig. Absolutt. Men vi skal se litt videre her på en hånd jeg synes var litt bedre litt av dette her. Don't har jo en, som jeg har snakket om, en 8-5-2 hadde vært for en ny spiller, potensielt ikke en hånd du trenger å åpne, men bare kun 8-5-2, så for eksempel 8-5-2 SS. Men med to ekstra blokkere her, så blir det plutselig ganske langt innenfor. med hvor mange ekstra folk du får, og hvor mye enklere du har med å spille den hånden senere. Ja, du, altså jeg vil jo påstå at Trips er en hel del sterkere som blokkervis enn å ha. Han fjerner nesten helt en egen rekke av seg, et kort som alle andre trenger for å improve hånda. Si, det er, skulle han klinke til å få en fjerde blokker på neste gang, så vet han at han ikke kan ha nøds, og de kan jo ikke ha en sterk otter, og de kan ikke ha disse, eller, så, bare en av de aller sterke stedene som er tilgjengelig. Da. Så det er klart det er to superverdifulle femmere. Ja. Nei, og om man får to blokker, så sånn, får man utdelt nesten aldri. Så dette her er en veldig sånn, engjørning av en hånd, med at du har en grei trekart med to blokker. Spesielt sånn som du sier da med Trips. Det er absolutt hånden du vil spille av. Hvis du ser den bordet her, så ser du at han kommer til action av han på KOP. Og han mangler, du ser det, han har en veldig god hånd, men han mangler jo disse femmerne da. Og det, hvis du hadde sjekket equities i mellom disse to hendene, så endret seg med en god del prosent at don't har, eller har denne ekstra informasjonen her. Så don't kommer til å åpne den her. Og får et trebett av KK. Dette her er en sånn ganske standard måte å spille i triple draw. Hvis man skal dra 1 eller 0, og noen har åpnet potten, så re-raise med dem. Og når de er rett og slett fordi hånden de er såpass gode. Da. Nå har jo KK den beste draw 1 som det går an å ha. Han drar til både nuts og second nuts med denne hånden, i tillegg til en sterk 8-7-er. Så han er veldig enkelt value raise her. Og don't har et enkelt call. Så kunne vi jo tenkt oss sånn, ja, kanskje vi skulle snoa litt henne helt fra start, da, for det kan du gjøre, du kan pette på første. Men dette går litt tilbake på det at 8-5-2 har rett og slett såpass mye equity her, at du veldig sjelden vil pette en sånn hånd, mens hvis du åpner. Kanskje du hadde åpnet 6-4-3-3-3 da, så ville det kanskje vært en hånd som du kunne ha tatt på og snowa fra start, helt fra start, mot denne. Ja, det er fordi du har så mange smaker som bare er såpass smaker mot den rangeen her, at som sier 8-7-6 hendene dine da, som gjør at du kan liksom ikke ute som en motstand, uansett om man driver angriper deg senere eventuelt også, så du må være litt forsiktig med hva du velger. Du trenger ikke å gi opp alle bitene for å snowe, ikke sant? Du kan jo ta noen bytter opp. Jeg er motstander med de som alltid går med. Ja, ok, jeg bytter en også, så er Pat, liksom. Det er en dårlig plan å bare gå inn masse hender med den planen. For det er en vanlig måte å snowe på. Men ja. Å fordele snowene dine utover gatene er veldig fornuftig, og fra start så burde du ha veldig få snower, og de få du har blir nok husvarianter og sånt, ja, som dukker aldri da. Ja, ja. Det er kanskje en av dere eksempel ville vært en sånn 7-7-7-2-2. Som har enda lavere equity. Så alternativet til 7-7-7-2-2 er å dra 3, og det har fortsatt equity, men ikke at det har litt mindre. Da. Ja, du kan ha sånn her, 3 og whatever. Han har absolutt å kåle 3 dette, og det kommer til å gå 1-2, og don't kommer til å huske på disse her femmerne til senere, for de kan ha
de kan ha en del å si for hva som skjer videre. Kan han litt tre, kan det? Så ingen improver. Don't skaffe deg en ekstra to av. Så nå har han igjen, han har masse blokkere her, han har 5-5-2. Det er veldig sjelden å ha så gode blokkere. Men igjen, 8-5-2 har bare en skikkelig god equity som bare call draw 2 her. Så det nok igjen, i hvert fall i min bok, jeg vet ikke hva du tror om det, Tobias, at en hånd jeg ikke hadde snået enda. Nei, og bare for å la alle være klare, det er litt komplisert, men du må alltid også klare å vurdere verdien av blokken. Klart, den toeren her, den er verdifull, for det gjør jo at Mosa er litt oftere kommer til å tørne opp med en hånd som 3-4-5-7, 3-4-6-7, og de type hender der kommer jo også selvfølgelig ha, litt oftere ha 3-5-6-8 og den type hender og så videre også, som ikke er skjøyder, men den har vært noe definitivt, men det kunne vært enda mer i andre situasjoner hvor det i enda større grad peker over mot en svakere range. Smallblind mot Lowjack er ikke noe sted hvor han kommer til å gå veldig atoppline. Han kommer ikke til å tobette 8-25-4, eller 3-bette, unnskyld. Det skjer aldri. Så det gjelder å forstå også verdien av blokkeren din. Jeg ville sagt at hvis han hadde trukket en 5-er her, så hadde det vært en ny sterkere blokker som altså, fullførte hans quads da, og fullførte prosjektet og søker på at motstanderen har et kort mindre treff. Har du alle 4-5-erne, så er det jo ekstremt mye mindre sannsynlig at motstanderen kommer i mål med sitt. Du vet at han trenger en femmer, og han kan ikke ha en femmer. Så han er veldig god blokkurs her, men ikke sånn helt nok til å gå med noen av oss. Ja, for jeg har en amatørobservasjon her til dere. Så det jeg tenker er at hvilke, når Don't vet at det er maks en femmer igjen til Smallblend her, som jeg ikke husker hva heter her nå, da, men og han nå ser sin andre toer, så føler jeg jo at verdien av den andre toeren synker når Smallblind har tre betta pre her, fordi hvilke hender skal han på en måte race Smallblind med som ikke inkluderer en toer, og ettersom man har sett tre femmer, så er det vel veldig litt sannsynlig at han har den siste femmeren, så da må vi finne en eller annen hånd som racer uten hverken toer eller femmer, og da føler jeg det begynner å bli veldig lite. Ja, nei, det er nok sant. Han har nok fortsatt hender som 7-6-4-3, 8-6-4-3, men ja, jeg tror det er en god observasjon at det begynner å bli langt mellom hendene som ikke har en toer i seg uansett, så da synker den ekstra toeren i bilverdi. Ja, det er klart hender som ikke har toer i seg har gjerne 5-4-3. I hvert fall de fleste partene av de, men vi må jo skille da, det er jo ikke, det er en typisk greie jeg ser, hvis en stød som bare, jeg hadde en blokker, hvordan kan du ha klips, men det er sånn, selv om du har en blokker, så er det ofte, så hvis man parer det oppkort fra start, så har de fortsatt klips en hel del, og når de tillegg spiller sånn, de har klips resten av dem, så er det liksom, du kan ikke bli super overrasket over at de har det, for det er forskjell på å ha sånn som i Oma da, hvor du har nøtteløsblokk, du bare vet at noen ikke kan ha noen bluffcatcher, og i disse spillene her, hvor du har en av mange blokker. Nei, så begge to, ingen improver. KK dro 1 og Don't dro 2, så standarden her er å bette. Selv en improve, så det gjør han. Og Don't kommer til å ta seg et tiltrekk. Det går 1-2. Nå hoppet jeg litt kjapt her. Skal vi se. 1 og 2. Og KK, nå var jeg litt sånn hacket der, vet du da. Jeg tenker litt tekniske problemer. Ser dere nå? Ja. Ja. Her har vi en sånn ganske vanlig situasjon i triple draw. Vi har ett drag igjen. Vi kan bare se at KK bette og Don't calle, og han får en faktisk decision her, fordi KK drar 1, og Don't har decision om han skal pette med knekten sin, eller om han skal trekke. Og det mange lærer, det lærer man også fra single draw, er at en knekt er cirka en favoritt mot draw 1, med ett trekk igjen.
Så det mange velger, velger å gjøre, at de bare pakker denne her. Når de ser at motstander trekker et kort. I denne situasjonen så vil jeg si at det en feil. Grunnen at 8-6-5-2 fortsatt et bra drag, og du har fortsatt en gate til å spille. Der, hvis du petter, så har du nesten ingen verdi i den gaten, for du får ikke veldig bedre knekken din. Så det du ender opp med at det går veldig på gode bets for deg inn på siste gaten hvis du petter her. Så absolutt vil jeg si standard her og pitche denne knekken. Nei, jeg litt overrasket. Det jo veldig ofte når man peker på ting i poker, så kan man argumentere for sin side, så kan man ignorere motstanderen sin side litt. Men min side blir jo her at vi har sett 3-5-ere, og vi har ganske tro på at jeg er god blokker, så det gjør at knekten vår enda større favoritt enn utenbordet var. Og jeg tror også at 8-6-draget vårt sånn supernøtta i den situasjonen her. Sånn at den kommer ikke til å ha vært 3-bets på river som min, kommer til å ha vært 2-bets en del, og 1-bet en hel del. Men, ja, jeg vil absolutt si at han er rundt i grenseland. Jeg vil tro at det er sånn ganske likt i equity, og så tror jeg at du bare tjener nok på den siste gaten til at du har lyst å dra. Men du skal sikkert ikke langt, du skal sikkert ikke få en mye dårligere hånd, for eksempel. Han spilte jo 8-5-2 fra start, og han kunne hatt en hånd som 8-7-5-2 her, en knekt, og da tror jeg det begynner å bli sånn at du bare har lyst til å pekke den. Ja, og det er klart motstanderen vår også kommer til å spille den siste gang, det er ganske precis, han kommer til å legge inn masse gode arbeidsmiljøer, og kanskje en sjelden gang med tieren også. Så ja, nei, det er definitivt ikke en siste gang man ser frem til, men det som spørsmålet er om man har lyst til å ha 55% equity og spille en ganske dårlig siste gang, eller man har lyst til å ha tett på 50% equity og spille en nøytral siste gang. Nei. Så det er ondt enig med meg denne spotten. Det går 1-1, veldig standard spot, som dukker opp i triple draw veldig ofte. Folk petter ikke bare helt på start. Det er veldig mye slik at det er alle spillerne drar kort på siste. Og i sånne 1-1-situasjoner her, så trenger vi ikke gå sånn ekstremt i dybden på det, annet enn at det er mye betting. KK har kommet til å kunne veldig bette veldig mye og kunne sammen med de bløffe de aller dårligste, og par i 7 her hadde sikkert vært OK å bløffe. Det er et viktig tips til alle hjemme. Dere byr og høyner knappen på siste gang her. Har du en knekt ut av posisjonen her, så er det verdt en valuebet. Det går ikke valuebeten alltid, men den er definitivt hånd du finner på dette. Og litt det, bare fordi at når vi etter den, så unngår vi at en dame kommer og sjekker bak, mens vi uansett hadde måttet sjekke holde mot en 10, 9, 8 og så videre. Så det er ofte bedre at de selv byr. Og det samme gjelder da noe sånn som meg og Alm, driver og byr en knekt inn der, kanskje en dame av og til, så kan vi ikke drive og syne opp det i posisjon, og til med gode nyere kan man høyne. Jeg bare tørre å verdsette hånda deres nok, fordi når det går 1-1, så er det liksom alt her ute, og valgbetsene skal sitte løst. Ja, jeg vil si på at det som er vanlig for nye spillere å gjøre, at de valuebetter for lite, og så bløffer de for mye. Ja. Så for eksempel, hvis KK hadde truffet en 4 her, og hadde par i 4, så kunne det vært fristende å bette, for du har en så dårlig hånd. Men da kan jeg røpe at da, hvis du begynner å bette, bløffe par i 4 i sånne 1-1-spotter som dette her, så var det massivt over bløffe det. Så en helt ok regel er at du bløffer par i 7. Eller dårligere. Så 7 eller 8, du har av og til noen 9 par i 9, og så har du også noen streiter som du har lyst til å bløffe. Så KK treffer en S som er liksom i mitt skikte der, og som aldri bette. Og vi ser at Don har skaffet seg 5-er. Han skal faktisk skaffe sin siste 5-eren. Men han, det er litt det samme som jeg sa med KK, at
at han kan ikke begynne å bløffe par i fem her. Og det hjelper han ikke noe særlig at han har quads, eller at han har sett alle fem årene. Par i fem her du ender opp med alt for mange bløffs hvis du bløffer par i fem. Så det er ganske likt sånn kan man bløffe i begge disse situasjonene. Rundt par i syv er cut-offen for hva han hadde lyst å bløffe her. Og Pemmer har litt showdown equity her, og han checker bak og tar den showdown equity. Så da så vi jo en hånd der Don't så hadde muligheten til å snå, men han tok den ikke, og vi var ganske enige. Nå skal vi se en hånd der som illustrerer litt dette her med hvordan man snår og hva hender man velger. Reddervart åpner en veldig god hånd her, 8-7-5-2, med plan om å dra 1. Jeg kan si veldig god hånd. Nei, ganske god hånd. Ja da. Ganske god hånd. Keeper har en ganske svak hånd, han kunne ha bare folde den her. Jeg ville anbefalt nye spillere bare folde 8-6-5 her, selv med en ekstra femmer. En ganske god hånd å spille, men keeper er en ganske god spiller, og Reidelott er en litt svakere spiller, så helt ok å ta seg et stipend her. Og her må vi huske at keeper har en ekstra femmer. For det blir nyttig senere i hånden. Hvor mer kan du bli fortalt det for å kan ta hver hånd, at nå har du en femmer som blir nyttig? Ja. Keeper tror en ganske sånn merkelig hånd her, for han har en ekstra femmer. Han skaffer seg to til blokkere, men han har også skaffet seg et draw 1 her. Han kan dra til 8-7-6-5. Med det sagt så vil jeg si at dette her er en ganske god snowy-kandidat. Med såpass mange gode lavekort, men også en ganske sånn svak hånd å spille videre. Ja, for nå er vi vel her at vi selv ofte anbefaler å dra et kort før du snår i disse situasjonene her, siden du har kanskje et decent cutshot eller noe sånt, men her har vi bare en open-ended. Så den har jo veldig, veldig litt equity, en siden bare treffer en toer, og når Reidar tar høyna i tidlig posisjon og bytter tre, så er han en toer også. Ja. Så definitivt en hånd jeg hadde hatt veldig lyst å snåe. Du kunne ha dratt en også. Men med en ekstra femmer og en ekstra sekser her, så hadde nok jeg valgt å gå på rett bet og snå den. Potensielt et check raise. Men keeper er enig med meg, eller jeg regner i hvert fall med det. Han bette ut. Men vi ser jo at Reidrapp har trukket perfekt han, og har skaffet seg en syver. Keeper må nå kanskje endre på planen. Det hadde vært spennende å se om keeper hadde snået hånden sin etter første her. Jeg tror han hadde gjort det. Mens nå har han et problem. Vi kan bare se det da. Nå har han et problem. Rangen til Reidar blir ganske sterk her. Så hvis han skal snået her nå, så må han være enda litt mer forsiktig. Og denne hånden har jo faktisk litt equity som call draw 1, selv om det er ganske lite. Jeg vil kanskje fortsatt tro at han har mer equity som en pattern. Jeg tenker at det er jo lov å prøve å representere at vi syner og patter, og at vi har en hånd hvor vi typ ønsker å forhindre motstanderen av breakene, og så vet du at du er ikke superfan av å gjøre det alt mye om, men du tenker at han bare spiller mer en stykke til rett frem ganske mye i situasjonen her. Men det er noe idé i hvert fall, for vi er liksom en av disse kandidatene som er veldig, veldig, veldig nær bunnskikt, og vi har en del andre hender som vi kunne planlagt å snå, men som vi fortsatt lettere kan dra en til. En ting som er viktig å nevne, at i posisjon og ut av posisjon, det er så viktig i det spillet her, og en ting som du kommer til å legge merke til mot gode aggressive spillere, er at når du er pat, og de er i posisjon, så kommer de av og til å prøve å høyne, og sette hånda di i en tøff spot for å få deg til å breake. For når de er i posisjon, så kan de, når du syner og står, så kan de velge å bytte av likevel, så de kan prøve å representere en pattern, og så kan de gi opp det forsøket. Og det at de kan gjøre det, men også selvfølgelig gå videre med forsøket, gjør at de har flere muligheter av posisjon. Som gjør at du, som har en snowhand, ut av posisjon, må være enda mer forsiktig, fordi du blir rett og slett satt på prøve mye.
Ja, og det nok det Creeper tenker jeg, for han kåler og i stedet for å velge seg en snowlinje, han kunne kåle opp etter, han kunne trebette opp etter, så velger han å kåle og dra inn her. Og i sånn utgangspunkt så slår han ikke noen av value-hendene til Reidalot. Eller han drar ikke til å slå noen av value-hendene. Men Reidalot kan, som du sier, raise noe draw 1, han kan raise noe niere, kanskje noe tiere, for å få litt breaks. Og det han klarer var, så han kåler her og drar en. Jeg hadde nok valgt å snå denne her på en eller annen måte her nå mot race da. Ja. Men ja, han kåler og drar en og reiler opp pette, og han treffer en til blokker. Nå ser han at han har pette. Bare sånn kjapt. Hvis noen petter du har dratt hørt, så er det bare alltid tjekke til dem. Med unntak av etter siste bitet. Med unntak av siste bytte, der blir det litt mer teknisk, men mens man enda drar, så er det bare å tjekke, og mye av grunnen er jo at Reidalot alltid bare kommer til å bette, sånn at det er ikke vits å begynne å... Jeg ser at folk har sånn medium svake hender, kanskje en sånn god nier eller en dårlig åtter, og bette inn her fordi de vil ikke tjekke race, og de har ikke lyst til å tjekke kålet, og at de skal se litt sånn svak ut. Men det er altså ikke en ting. Og det er helt ok å bare tjekke kålet og se litt svak ut av og til. Absolutt. Hvis man skulle ha tatt opp en 8-7-6-5-2 for eksempel. Men nå her husker jo Keeper at han har sett en 5-er, han har sett en 6-er, han har sett en 7-er. Og i tillegg så har han ikke noe equity med denne hånda her. Nei. Å snakke om. Så dette her igjen gjør det til at det blir en ganske god snorre-kandidat. En ting som gjør denne her litt bedre, eller sånn helt ok som snorre-kandidat, er at du ikke har en toer i hånden din. For det som du har lyst til å gjøre her, hvis du skal check-raise her, mot en som har petta, er at du har lyst til å få han til å breake typisk en 8-er eller en god 9-er. Og de aller fleste 8-ere og god 9-ere som kan breake, de har en 2-er i seg. Og det er rett og slett det du targetter med et eventuelt check raise her. Og det velger han faktisk å gjøre. Dette her er noe som ikke er veldig vanlig at folk gjør. Og det skal ikke være veldig vanlig. Men jeg liker dette spillet her ganske godt. Hva synes du, Tobias? Ja, det er jo alltid mye vanskelig å spille med folk som har touchet det her, og så hvis du ser noen folk som gjør det her masse, så er det ikke noen som lenger, for da trykker man på knappen og er happy med de meste av bluffcatcher. Men hvis du klarer å implementere at du gjør det her, og finner den ene gode kandidaten i ny og ned, så blir du en ekstremt mye tøffere enn det for meg og andre trekspillere, som Dainar har kalt oss. Ja, nei, det er viktig å dukke opp med litt sånn... Litt sånn bløffer her og der, slik at du får deg disse her call-downene, og folk ikke bare kan spille perfekt mot deg. Så kreativt og bra spill. Det er en bra kandidat. Igjen, kan bare si det igjen. Lav equity i hånd, 8-7-6-5. Ja, ja. Og blokker er 5-6-7. Så han har sett 4 kort og 3 av de blokkere. Så et veldig bra eksempel på det jeg ville kalt et bra håndball. Det er så mange andre hender som du har lidet her og synt, som bare er god nok å syne og dra videre og tjene penger på det. Altså, de får mer enn det de putter inn. Men denne hånden her er jo et spil som ikke er en slik hånd, så det er faktisk den trenger å tjene mindre som en bløff enn andre som man likevel tjener som et syn og ikke bløff. Absolutt. Og vi ser også her at Reidalot bestemmer seg for kålet. Han har en 7-er, og det har vi vært at det er en veldig god hånd i triple draw. Men Keeper sin range her er veldig sterk. Og jeg tviler på at den dårligste 7-eren her kan tre bedre på value mot denne linjen. Det kan være at den er ganske close, men det er i hvert fall ikke et veldig klart tre bedre på value. Og helt ok å bare kåle og peppe denne bak.
Så keeper fikk på en måte det han ville ha her. Det var et hål og ikke et trebett. Så da må han jo fortsette planen sin og pette. Redlott pette bak, og da hadde vi også igjen en klassisk situasjon. Du har snået, men du ser ut til at motspillere ikke tror på deg. Og skal du fortsette? Han har jo ingenting. Han tapper potten hvis han bare sjekker her. Og dette her er veldig komplisert om du skal fortsette. Du må i hvert fall ha sett at folk er villige til å folde litt til slike linjer. Men så hovedpoenget til keeper var å prøve å få han så en redelatt til enten bare folde eller kåle og breake, og det skjedde ikke. Så han tar rett og slett og gir opp med denne her. Som jeg synes virker egentlig ganske fornuftig, spesielt mot Reidalat, som en veldig stikk spiller, som sikkert ikke kommer til å komme veldig mye her. For nå blir det litt motsatt i sted. Nå har vi plutselig lyst til at han skal ha den her 8-7-6-5-3 som han ikke kunne breake. Så nå er toeren en bra blokker, ikke sant? Nå er det kun... Nå er det eneste det handler om, er å prøve på at da vil vi at den skal faktisk mulig sannsynlig mot de fleste spillere i hvert fall. Ja. Så da vi tidligere sa at du nødvendigvis ikke likte å ha en toer eller flere, så skulle ønske at vi hadde flest mulig toer, fordi da er det. Da tar det ikke de hendene han ikke kunne breake, men som han egentlig hadde lyst til å kaste. Ja, nei, det er ganske interessant. Det er ikke alltid sånn at man bare sier at man teller opp antall blokkere. De forskjellige blokkerne har ulike verdi i ulike linjer. Det blir nok veldig, veldig komplisert. Og jeg greier ikke helt å svare på nøyaktig hva blokkere man vil ha her. Jeg sa at jeg kanskje likte å ikke ha en toer, men plutselig vil det være sånn du sier, vil jeg ha en toer likevel. Så, men det er en av de tingene som gjør at dette her spillet er veldig komplisert, men også tilsvarende gøy. Absolutt. Håndan føler også kommer tilbake til dette her poenget, hvis de ser det Håndan kun fra Radulets perspektiv, og det som er det som burde gå gjennom hans hode. Det er at avgjørelsene i Dusen 7 kommer veldig ofte med åtterne dine. Det er åtterne dine du skal avgjøre. Er de gode nok til å syne ned? Er de race? Er de gode nok til å eller kan man breake de, altså alle de diskusjonene her, fordi kort fortalt så er det 4 måter å ha en 7 på, og så er det 15 måter å ha en 8 på. Som betyr at når hendene er ganske likt distribuert mellom disse hendene her, så er jo 3 fjerder av gode hendene på hvert fall, er 3. Det betyr at forskjellen på gode og dårlige 8 er veldig, veldig stor, mens forskjellen på en god og dårlig 7 er mye mindre. Det betyr jo ikke at du allikevel skal få på alltid masse chips med en 7-er, sånn som Reidat her spiller den dårligste 7-eren nå på 3-bøtet, og det er klart den har ikke vært evig mye chips denne her. Men til en del så er det ikke noen du vurderer å breake noen gang, eller kaste. Ja, hender man breake typisk 8 eller 9-er som har en 7 og 2-er i seg, så for eksempel 8-7-6-3-2 en sånn hånd som man av og til blir tvunget til å breake, eller 9-7-5-3-2 kunne man ha breaket i visse situasjoner. Kanskje til og med 9-5-4-3-2. Men ja, det er typisk hender man breaker. 7-er breaker man liksom aldri. Sånn her måtte det jo vært at du har visst at motspiller har en 7-er, og du må pitche sektoren for å skaffe deg ha muligheten til nett, men det skjer ikke. Det blir litt samme, har du vurdert å holde den? At de redder opp på et tidspunkt, så har du overspilt den. Da burde du kanskje syd på en gate. Ja. Du valgte høyene da. Sånn som Reidar, hvis han hadde 3-betta denne her, og blitt 4-betta, så hadde han etter hvert, altså da hadde han visst at han hadde en ren bullet-catcher, og han måtte vurdert å holde det. Og da hadde han spilt hånda et lite hakk for raskt da. Ja, det stemmer nok. Og det er jo sikkert mye grunn til at han ikke hadde lyst til å og legge inn det 3-bettet før 3-bettet. Det satt inn så feilt bort i gangen du blir 4-bettet, og ja, du får en pure bluff catcher, og du må enda på noe bare fold den. Av og til, selv om det høres litt sykt ut, og du må fold det 7-bettet, så måtte nok det ha skjedd noe. Da har jeg gått gjennom de hendene jeg har. Jeg har noen flere spørsmål, Odd Einar.
Nei, jeg tror vi har gått gjennom noen viktige prinsipper. Hva tenker du, Tobias? Nei, definitivt. Jeg tipper jo som andre folk synes det her var det var nok mye å ta tak i for mange, men vi har definitivt vist om de viktigste konseptene. Jeg tror det er mye lærerikt å ta med seg herfra for folk. Takk for innsatsen, Alma og Tobias. Takk for at du har sett på vår korte, men innholdsrike gjennomgang av Dusty 7 trekkspill. Hvis du har lyst til å bli medlem i Norsk Pokerforbund, så bli gjerne det på norskpokerforbund.no. Hvis ikke, ses vi plutselig igjen. Ha det bra!